Nå har jeg igjen to-tre uker med boka, og det er forferdelig slitsomt. Fordi jeg gjør det på min måte, jeg roter så innmari. Så nå har jeg systematisert alle ting som står i alle kapitlene her, for å huske selv hva som står hvor. Det er en kjempejobb. Og jeg er helt gåen, men jeg håper jo at jeg skal komme i mål til slutt.